Nå som vi har funnet et litt enklere uttrykk å optimere, så skal vi da derivere ln av p. Og når vi setter den lik 0, så skal vi da vise at optimum er gitt ved denne formelen her, altså L stjerne er lik b delt på omega gange alfa delt på alfa pluss beta. Så det vi må gjøre først er å derivere med hensyn på L, ln til p-funksjon. Ikke p, men ln til p. Da setter vi inn for ln til p. Så da får vi, og da var det b delt på, nei, vent litt, da var det ln til b delt på r alfa pluss alfa gange ln til l pluss beta gange ln til store b minus omega l, sånn. Nå vet vi det at det første uttrykket her, det har ikke l i seg, så det blir 0. Så her får vi 0. Pluss, når vi da deriverer ln til l, så får vi 1 over l. Det må vi huske, at derivert av ln til en funksjon, det er 1 over l. Så da får vi 1 over l. Pluss, så får vi da beta, når vi da skal derivere dette uttrykket her, så må vi bruke kjerneregelen. Så inni her, så her kan vi egentlig skrive den opp, vi kan d dl, er det samme som d sånn l, og så kan vi da skrive ln til u, hvor u er det som er inni der, nemlig b minus omega l. Da får vi at g er lik ln til u. Da får vi, 0 forsvinner, så vi får alfa delt på l pluss beta. Og så skal vi da bruke kjerneregelen, så det blir da dg du gange du med hensyn på l. Så setter vi da for g og u, så får vi alfa l pluss beta dg du, som er da d du gange ln til u, sånn, pluss, nei, gange d dl, og så skal vi sette inn for u, som er b minus omega l, sånn. Ln til u, det er 1 over u, så da får vi alfa l pluss beta gange 1 over u gange, når vi deriverer b med hensyn på l, det blir 0, så får vi minus omega l, det blir bare minus omega, sånn. Så da får vi alfa l pluss, da får vi, så får vi minus fra omegaen, så det blir minus her, så det blir minus beta omega, med hensyn på u, men så setter vi inn for u, og da blir det b minus omega l, sånn her. Så setter vi inn, så skal vi da sette denne lik 0. Så da er det d, dl av ln til p skal være 0. Da får vi, og så setter vi inn for den deriverte her, så får vi alfa l minus beta omega deler på b minus omega l skal være lik 0. Det vi må gjøre nå er å slå sammen disse to brøkkene her, så vi må gange med fellesnevner. Fellesnevner, da ganger vi bare de to nevnerne med hverandre, så vi får da l gange b minus omega l. Ok, det var dårlig. Skal vi sette inn en bedre brøkstrek her. Sånn. Så vet vi at så skal vi ta kryssregelen, så skal vi da gange alfa med b minus omega l minus l gange beta omega, sånn. Og det skal være lik 0. Men det er lik 0 dersom kun telleren er 0, så da får vi at alfa beta, alfa gange b minus omega l minus l b omega må være 0. Hvis
Hvis vi nå fortsetter her, så kan vi gange ut den her. Så får vi da alfa gange b minus alfa omega l. Så flytter vi den over dit, så får vi da lik l b omega. Nå flytter vi den også over dit. Hvor ble det beta? Det er ikke b dette her, det er beta. Sånn. Da får vi alfa b er da lik alfa omega l pluss beta omega l. Nå ser vi det at vi kan trekke ut omega her. Så vi har alfa b er lik alfa pluss beta, så skal vi gange med omega, og så kan vi gange med l. Så vi trakk ut den felles faktoren der, omega l, trakk ut utenfor en parentesen, og så da får vi alfa pluss beta i en parentes. Nå kan vi dele på dette uttrykket her, og da får vi at l er lik alfa b dele på alfa pluss beta gange omega. Og det er faktisk det uttrykket vi har her. Hvis vi nå bytter på rekkefølgen her, så tar vi b delt på omega først. Så ser vi at vi har alfa gange alfa pluss beta. For her er det parentes. Så dette her var det vi skulle vise. Men før vi gjør det, så er vi nødt til å vise en ting. Og det er det at den er faktisk et toppunkt. Så må vise at L stjerne, som er da lik B delt på omega, gange med alfa pluss beta, faktisk er et maksimum. Og det viser vi ved å vise at den andre deriverte av ln til p er negativ. Så vi må da den andre deriverte med hensyn på l av ln til p. Setter vi inn det for det? Det er det samme som den deriverte av den deriverte, så da må vi sette inn dette alfa l minus her. Da får vi alfa l minus, så setter vi inn det uttrykket der, det er beta omega, dele på b minus omega l, sånn. Så hvis vi deriverer den, så får vi at dette her er minus alfa l i annen, det var den første, og så skal vi da derivere den neste. Sånn, og husk at det med hensyn på L her, så da skal vi derivere den, ja, og da får vi alfa l i annen minus. Nå må vi bruke derivasjonsregelen for vi kan trekke ut b omega først, og så kan vi da derivere 1 delt på b minus omega l, sånn her. Nå kan vi kalle dette her for u, så da får vi en kjerne som er alfa l i annen, her skal det stå minus foran, minus beta omega d g da, med hensyn på u, og
det u med hensyn på det l. Da får vi minus alfa l i annen minus beta omega. Og husk at g her da er lik 1 over u, og u er lik b minus omega l. Så da får vi d du med 1 over u gange d dl og b minus omega l sånn. Så får vi minus alfa l i annen minus beta omega. Dette her blir minus 1 u i annen gange, og dette her b forsvinner, og l-en forsvinner, så det blir bare minus omega sånn. Da får vi at minus alfa l i annen minus beta omega. Minus minus blir pluss, så vi får omega i annen der. 1 over u i annen, men u i annen er det samme som b minus omega l i annen. Sånn. Men legg merke til at begge disse, her står det l i annen, og her er noe som opphøyd i annen, så alt er positivt i nevneren her. Så dette her er et uttrykk som er mindre enn null. Og dermed så har vi, dermed er L-stjerne et maksimum. Så da har vi bevist at vi har funnet et maksimum.